Hallo YouTube, dette her er Barfar, og velkommen tilbake til en ny video. I dag blir det en liten video igjen. Det kommer en liten video i går, det kommer en liten i dag. Vi sitter, oi det ble veldig liten web. Vi sitter og spiller i dag på serveren. Det er noen forandringer som dere ser. Hei, Viru Jens og meg. Hallo folkens. Bare. You're gonna say my name soon. Or not. Ståle. Er du her? Kan du snakke? Kan du hoppe høyere lyd? Nei. Ok. Jeg vet ikke om dere hørte at han snakket der, men han viska i hvert fall, eller ikke hva han gjorde for noe. Men uansett. Jeg har fått 100 subs! Q&A. Hei. Det er ingen som har sagt noe skal jeg, om jeg skal ha Q&A eller noe. Men, kom med spørsmål i kommentarfeltet under. Jeg skal svare på alle, så godt jeg kan. Kom og spør om hva dere vil, jeg skal svare. For eksempel, hvor mange timer jeg spiller Minecraft i uka. Det er ganske mange, by the way. Hva jeg skal på 17. mai, ellers på 17. mai, det er ferdig når jeg legger ut spørsmål, nei, svaret på det, men hva jeg gjorde på 17. mai kan du spørre om. Husk at den spørsmålet svaret kommer ut om en uke, så ja, oi, hva faen har skjedd der? Her mangler det litt glowstone. Jeg fikser det, sånn kjapt. Kommer ikke ut, der. Sånn. Åja, det var det du mente. Åja, du har endret på det sånn. Ok. Men ja, jeg skal Q&A, og webkameraen stod litt feil der. Jeg skal Q&A, der driver det også endrer. Vi har laget en shop på serveren. Vi har laget innredninger, det er ikke noe skilt der ennå på shop-greiene. Vi, inni borte ved games der, der er det ikke noe åpning enda, så der blir det PvP, sånne små games. Ja. Og så kommer det survival etter hvert også. Walk of Fame-skiltet ser jeg med en gang. Det skal vi kopiere i hvert fall en til opp. Det var veldig lavt. Kopier hele tiden. Ja, jeg ser det. Jeg kan fikse det etter videoen. Ja, men uansett, kom med spørsmål. Like videoen neste. Kommer masse spørsmål. Den her blir delt på Facebook-sider. Så ja, takk for at dere så på. Legg igjen en like, kommenter og abonner for mer fra meg. Takk for at dere nettopp du så på. Nei, ikke noe. Peace.